Nå skal jeg lære dere noe. Skal vi se. Ja, det er bare en sånn kort video. Jeg lærte noe her, skjønner jeg. Den. Ja, den. Da, gjør vi sånn her. Sånn. Ok, ser hva jeg skriver, ever. Justin Bieber, så kopierer vi det sånn. Bytter vi sånn. Må ikke følge med der nå. Dere husker, will Justin Bieber ever reach booty? Justin Bieber will never reach booty. Åh, hei da.